Men det er tydeligvis så dyrt å installere en sånn fuel-flow-meter, da. Og der har vi i gang med tingen. Det var dagens utgave av Hvem vil ha denne? Og i dag har vi fått hjelp til å avduke et 1000-biters puslespill som vi nå skal snakke om. Hei! Hvem er det som mener at de... Jeg har funnet en åme. Ja. Skal ha dette puslespillet? Ja, det er puslespill med bilder av en macchiato. Mm-hmm. Oi, kaffe macchiato? Latte macchiato. Først vil jeg få bare anmelde puslespillet som sådan, at det er et forferdelig stygt puslespill. Det var et skikkelig, skikkelig stygt. Kan vi få se på motivet? Det er kanskje Ravensburger har vel gjort en relativt dårlig jobb. Jeg tenkte om at det der, kan du pusle? Sett inn ramme, henge på kjøkkenet. Kjempekoselig kjøkken. Det beste fra Italia, macchiato, espresso. Kombinert med det beste fra Tyskland, Ravensburger. Ja. Ravensburger er jo, hva skal vi si? Hamburger i Raven. Det var en spøk. Ok. Men er ikke det på en måte det største, hvordan sier man det? Liksom, ledende puslespill. Ledende puslespill, ja. Nei, jeg vil si at dette puslespillet vil jeg gjerne ha, fordi at det er et stygt tema, men det holder ungene mine okkuperte i timesvis. Kanskje sånn at meg og mor kan... Ja. Hva mener du med klikkelydene? Ligge sammen. Klikketrene. Klikke sammen. Klikketrene en hund. Jeg synes macchiato er... Det er herlig å gå på kafé eller kaffebrenneri og ta en macchiato, men det er ikke noe at jeg trenger å pusle det. Nå skal jeg få lov til å... Det var en liten bæsj. Det er ikke bæsj i den posten. Puslespill med bæsj på. Hvorfor vil du ha det? Jo, det var det jeg skulle frem til. Jeg er jo helgepappa. Ja, men dette er jo ikke... Altså, nye seere. Jeg er helgepappa. Jeg ser med datter kanskje... 15 ganger i året. Hun heter Helge. Av egen frivillige. Av 52 Helge. Det er ikke min feil at en moren tatt til barnet velger å gå fra meg. Jo. Jeg sa vel ikke noe om det, men jeg er vel for gammel til å pusle. Ja, altså, min datter er jo 6 år, og jeg sier at hun klarer ikke det, da. Kanskje akkurat det... Ja, men det snakker vi om min datter. 7, når du bikker 7 år, da... Jeg bare tenker at du kanskje ikke kjenner noen så jævlig godt, da, hvis du er Helge, pappa. Og så kommer du hjem med et puslespill som alt var avansert, og så er det eneste beskjed du sender til deg, er... Det er ikke det. Her er en fuckings... tandem-paraglider som du kan leke med i parken. Og så blir hun bare sittende med meg som et stort spørsmål. Men hvis det er det du vil, vær så god. Jeg vil ikke ha det på feil premisser. Ja, nå har du bedt om det. Du får min stemme. Jeg stemmer for Kalle. Ja, altså. Jeg også. Ok, det er greit. Hvem stemmer du på, Vegard? Bra. Ja. Tusen takk for at du så på. Vi er aldri mer tilbake. Dette var siste episode. På gjensyn.